Ja, kvad det ikke fantastisk å kunne sitte her og være der før drunka ganger fyr så rundt om i heimen. Karre! Jeg skal kjøpe! Trøtla og mann! Kom her, du eier altså ikke! Kom etter den beina dine! Hei, Jonas! Og jeg er kjøpt selv, mamma! Ja, det er flott! Hva er det så?